Og en mann som de har funnet til fulle fyller disse kravene, det er Erik Hillestad. Erik Hillestad, ditt navn forbindes jo i hvert fall blant de som er innenfor bransjen, og også de som leser aviser, med kirkelig kulturverksted og alt det som skjer der. Ja, jeg har jobbet igjen bortimot 10 år nå med kirkelig kulturverksted, og produsert en 30-40 plater, tenker jeg. Dere har vært enormt produktive, og det juryen sier her, at Hillestad er en produsent i ordets egentlige betydning. Han er en visjon om det egentlige produkt som han får realisert i samarbeidet med de utøvende artister. Hvilken visjon er det? Ja, nei, det har vært veldig viktig for meg å ha en idé med hver enkelt plate, liksom. En slags idé utover musikken, et tema eller et eller annet utgangspunkt, som da blir utviklet i samarbeid og i samtaler med komponister og arrangører og artister. Nå er jo dette kirkelig kulturverksted, det betyr vel at det er et religiøst eller et kristent budskap som dog ligger til grunn for alt dette? Det kan du si, det er i hvert fall utgangspunktet. Nå har vi allikevel gitt ut ganske mange plater som kanskje folk ikke vil putte i den båsen religiøse plater, sånn uten videre. Akkurat den båsen er for øvrig noe jeg ikke er så veldig glad i, for det er lett for å bli en slags sånn oppdeling av for eksempel da plater i religiøse plater, politiske plater, plater om kjærlighet og så videre. Og det stemmer så litt med virkeligheten, fordi at livet er såpass mye mer komplisert enn som så. Tingene skjer så mye på en gang. Og det er egentlig den eneste som er greit alt sammen. Så det viktige er at det blir bra plater og bra musikk. Det kan du si, altså. Og jeg tror at alt mulig som angår menneskene, angår Gud også. Så vi kan godt tillate oss å lage, for eksempel, da, som i mitt tilfelle, plater som tar opp alle viktige menneskelige problemer, altså. Og allikevel gjør det innenfor en slags kirkelig ramme. Tusen takk skal du ha. Gratulerer med prisen, og lykke til videre.